Her har jeg bare en liten strømpestump liggende foran meg, og skal vise dere hvordan det ser ut inni en slik strømpe. Så på utsiden så har vi den lysstøtte beskyttelsesfolien, så både for å ikke UV-lys komme til, men også en beskyttelse for at ikke strømpen blir skadet under inntrekkingen. På innsiden så har vi, nå strømper allerede blitt hardet litt i solen, men på innsiden så har vi en folie som har til hensikt når ikke strømpen klistrer seg sammen. Den innefolien, den har kun funksjon under installasjonen. Når strømpen er utherdet, så blir den folien dratt ut. Ellers finner vi inni strømpen den hvite hyssingen, som vi bruker til å trekke det røde tauet gjennom strømpen. For den hyssingen her er ikke sterk nok til å dra det lystoget. Så vi erstatter den hvite hyssingen med et rødt trekketau, og med det røde trekketau drar vi lystoget gjennom strømpen. Og så har vi da mellom utefolie og den innefolien har vi da flere lag med glassfiber ut fra diameter og styrken man ønsker å oppnå. Nå i mellomtiden at den har ligget her, så har allerede strømpen blitt litt grann uthardet. Men der er beskyttelsesfolien, så har den fortsatt veldig myk. Så man kan egentlig sammenligne med litt sånn tjukk sirup eller honning.